Historien om dinosaurene, om de gamle dyrene. For vi vet at i fossillagene rundt omkring i hele verden så er det spor etter en annen sivilisasjon langt tilbake i tid. Og det betyr at det var annerledes en gang tilbake i tid. Og Bibelen beskriver det var før flommen og etter vannflommen. Det finner du på alle museum rundt omkring, Naturhistorisk museum, og på ulike plasser der dette beskrives og dateres tilbake i tid, og det er masse ting. Og det her er et studie som går sikkert over flere år hvis man går inn i dette. Så jeg hadde en sånn interesse av det her siden jeg var en liten guttunge. Men det som vi kjenner til, det er Bibelen. Det står at dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal frigjøre dere. Det er Johannes 8,32. Og så står det jo det at han Paulus som skrev til romerne, de bytta bort Guds sannhet mot løgn, og æret og dyrket skapningen fremfor skaperen, han som er lovprist i evighet. Amen. Og denne fremstillingen av våres opprinnelse, det er jo et eksempel på hvordan dette fremstilles i skolebøkene. Eller du som har gått på skole, på videregående skole, barneskole, videregående skole og universitet, så lærer elever og studenter denne tingen. Det er at vi stammer fra et laverestående individ, også til at vi har liksom utviklet oss i mange år til at vi er blitt et menneske. Men det er jo på tvers av det som Bibelen beskriver. Og den tiden før vannflommen, der Noah kommer inn i historien, så står det at Herren så at menneskenes ondskap var stor på jorda, og at alle tanker og hensikter i deres hjerte var ond hele dagen. Og da angret Gud at han hadde skapt mennesket på jorda, og han var full av sorg i sitt hjerte. Og det blir sånn som jeg siterte først her fra Matteus 24, og som i Noas dager skal det være før Jesus kommer tilbake igjen. Og det ser vi jo på rundt omkring i media, og det som vi opplever verden i dag, verdenssamfunnet i dag, det er mye uro, det er mye krig, altså menneskene er ond mot hverandre. Og sånn er det i familier, sånn er det i små samfunn, sånn er det i store samfunn, rundt omkring i hele verden. Men han fant jo han her Noah. Og han her Noah, han var jo en kar som var, det står at han var en rettferdig mann. Han var rettferdig for Gud. Og bygde en ark av gofertre. Og du skal innrede den med rom, og stryke den innvendig med, og utvendig med bekk, eller jordbekk. Det er det som vi, hva jeg skal si, sammenligner dette med kjære. Det er for at du holder båten tett, rett og slett. Og i første Peters brev, men det står, den gang ga Gud i sin langmodighet ventet i Noas dager, mens arken ble bygd. Og det står ikke i Bibelen, men det er noen som kan dokumentere det at han brukte ca. 100 år å bygge det her skipet. Og jeg var jo der borte i østlig Tyrkia i 2004. Og her er jo fjellet Ararat, Mount Ararat, som det heter. Det er 5165 meter over havet. Og der jeg tar bildet, det er en by som heter Dubajazit, og den er cirka på en 1800 meter høyde. Så det er jo et høyt fjell, og det er et vulkansk fjell. Og det er en vulkan som har dannet det fjellet der. Og det, vi skal, det står jo i første Mosebok at arken strander på Ararat-fjellet ned. Og ikke på selve Ararat-fjellet, men på fjellet ned. Det er fjellgrupper. Det er et område i østlige Tyrkia som kalles for Ararat-fjellet ned. Og her var opptakten til at folk begynte å lete etter dette med Noas ark. Så ser det ut som en sånn båtform som ligger. Og så ser det ut for at det har vært et sånn gjørmeskred i fjellsiden her. Men det var et tyrkisk pilot som tok bilder av det her, for det lå jo helt i grensen til Armenia.
og Iran på ene siden, men Armenia, det var jo en del av Sovjetunionen, så Tyrkia er jo med også i dag en del av NATO. Og der hadde de stadig vekk sånne her fly som tok bilder av hvordan grensområdene var i forhold til Sovjetunionen. Og blant annet dette så ble det tatt av en tyrkisk pilot. Og så vises det en sånn båtformet objekt. Og da setter det fart i interessen av å begynne å lete etter det her. Hva er dette for noe? Kan det være Noahs ark som ligger oppe i fjellsiden oppe i Ararat? Og når jeg var 10 år gammel, cirka 1970, så kom det på Dagsrevyen på TV at nyhetene, de hadde funnet Noahs ark. Da jeg var 10 år gammel, 1970. Og da tenker jeg, hvor tøft. Det funnet Noahs ark, tenk det. Det hadde vi lært på søndagsskolen. Det var liksom, Noahs ark var jo en sånn der, ikke eventyrfortelling, men det var jo bibelfortelling. At de hadde, altså Gud fikk en mann til å bygge en båt og redde alle dyrene og alt det her. Og da hadde de funnet denne Noahs ark. Det var jo fantastisk. Og når jeg kom på skolen dagen etterpå, så maset jeg på lærerinna mi at jeg måtte få ned kartet, jeg måtte få vise klassen hvor de hadde funnet Noahs ark. Og hun var jo litt motvillig til å begynne med, men så tok hun ned, og så visste jeg at jeg var kry og stolt som en annen. Og der ble det født inni meg. Tenk å kunne få reist dit. Og da var jeg 10 år gammel. Tenk å kunne få reist dit. Og i 2004 så står jeg der. Og nå, Hungemisi, du ser fjellet Ararat, det høye som du så i stad, og her er Lille Ararat, som det heter. Det er stor slette, det er vulkansk område, hele området her. Og nå, Hungemisi, det betyr Noah sin båt på tyrkisk. Og der står jeg og tenker over liksom, både historikk og at vi skulle opp der og se. Så jeg var litt veldig sånn der spent og utålmodig. Ja. Vi måtte komme oss opp i fjellsiden. Og her i området så ligger jo denne formasjonen. Og denne lille landsbyen som ligger oppe her, ja, det har en sånn egen historie på dette. For her nede er jo den sletta som jeg snakket om. Og denne landsbyen, han heter jo etter 1948. For det har en egen historie fra 1948. Da ble det et skifte. Usengili heter jo denne landsbyen, og sporet med stigbøylen. Alle de her gamle navnene, og vi har jo personnavn, det har jo en viss betydning. Det kjenner du til ditt eget navn. Og vi vet jo det at mange av disse navnene som vi kjenner til, det har en betydning. Og før 1948 så heter den landsbyen her Nazar, og det er arabisk og betyr å skjule en hemmelig ting. Og nede på hjørnet på veien der er en mann her som heter Hassan. Han er jo tyrker eller kurder gjerne. For det er jo en del av Kurdistan det her opprinnelig fra gammel tid. Og der står jeg sammen med han. Jeg laget et sånn lite sånn her visitor center. Det er ikke så veldig mye inne der, for de har tatt alt inn til diverse museer i USA og forskjellige sånn. Men det er bare noen få ting som er inne der. Men det er jo der det huset, og det ser sliten ut. Men historien til han mann der, han var jo en ung gutt i 1948. Han bodde i den landsbyen, den er Usengili. Han våkna om natta, det var jordskjelv. Han så et svært lys over området, rett nedfor der han bodde. Og han opplevde at det var en stemme som sa han, at etter det jordskjelvet løftet opp denne arkformasjonen, og en stemme som sa til han, du skal være en vokter av dette stedet, sa man. Og når de første amerikanerne kom bortover på 70-tallet, 60-70-tallet, og han ene karen som jeg skal henvise til litt senere, han heter Ron Wyatt, og han har gjort kanskje de meste undersøkelsene på dette området. Hva det er for noe, og kan vi dokumentere det, og hva er bevisene? Hva som ligger under bakken der? Og han der, Ron Wyatt, han kom der tidlig på 70-tallet, inn der, slo opp telt inn på arkformasjonen, og så kom han, og så rettet han en pistol i hodet på han, kom der bort derifra. Og etterpå,
Så det gikk jo bra da. De klarte jo å snakke med hverandre og få liksom roe han ned, han Hekkar. Og han hadde, da fortalte han denne historien, hva han hadde opplevd i 1948. Omtrent samtidig når Israel ble en nasjon. Har det sammenhenger? Jeg vet ikke det. Men det er det som er historien. Og kildehistorikken, hvor har vi? Finnes det alternative, andre kilder til denne historien om Noah? Og de her dyrene, og de åtte folkene, vannflommen, og denne kråka eller ravn, og dua, og de her tingene. Det finnes andre historier i flere sivilisasjoner, og i gamle sivilisasjoner, om akkurat de her tingene. Men den her, som du ser her, det er en liten tavle, og ikke større som sånn. Og det er jo, den var funnet i Ninive, den her. Den er på British Museum i London. Og den forteller historien om Gilgamesh. Og Gilgamesh, han var sannsynligvis det samme som i Bibelen, som vi sier, av Nimrod. Og han var jo oldebarn av Noah, tror jeg det er. Jeg tror han var oldebarn av Noah. Og det er samme, sannsynligvis samme person. Han var en stor person, altså han bygde en stor byggmester. Han bygde ut byer, en stor herrfører, han her Nimrod. Og han laget masse av disse her tavlene som finnes på ulike museer, men den her finnes i England, i London. Og det som var funn, det var jo funn i midten på 1800-tallet, var de her tavlene funn i Ninive og i dagens Irak. Og der, når de begynte å tyde det her, og ikke skjønner jeg ikke hvordan de klarer å tyde det, men i alle fall denne skriften klarer de å tyde. Og det forteller nesten helt identisk med det som står i Bibelen. Og når de kom dem for ørene, de her store, de her tenkere, de som skulle tenke nytt og liksom skulle få Gud ut av samfunnet. For det var et veldig oppbud på 1800-tallet der de skulle få Gud ut av samfunnet. Og vi kjenner alle filosofene og alle disse tenkere som gjorde det at det ligger til grunnlag for det som vi underviser på universitetet sånn i dag. Og da ble det der lagt bort. Det ble stuva bort frem til i 1850-tallet. Da ble det satt opp og blitt litt mer gjort kjent. Bare på grunn av det var så nært de bibelske tekstene som det er, går an å være. Og så er det spørsmålet, hva skal vi se etter? Vet du, på forsteinet treverk, jeg vet ikke om du kjenner til en forsteiningsprosess. Dette er utifra Naturhistorisk museum i London. Der rett utfør hjørnet der, det sitter en del folk bak der, der står det to sånne store stykker treverk. Og her er ikke åringer i. Det er mørk farge, men det er ikke åringer i. Det var på grunn av det at det var ikke en vekstsyklus før vannflommen var jevnt hele året. Det var jevn temperatur, det var perfekt forhold på jorda, på temperatur, luftfuktighet, oksygeninnhold og alt det her. Og det gjør at du ikke får åringer. For vi får åringer i treene her, og stort sett overalt i verden. Noen plasser i verden der du har ganske jevn vekstsyklus gjennom året, så får du veldig lite begrenset med åringer. Men det er veldig få plasser som du har det den dag i dag. Men den gangen så var det ikke åringer. Men treene vokste jo for det. En jevn vekst. Og her er det kanskje det første bildet jeg tok når jeg står opp med det her Visitor Center. Så ser vi den formasjonen her som den var i 2004. Og det skjedde jo da et nytt jordskjelv ute på 70-tallet, og så et jordskjelv senere. Så alle de her kantene ble så mye høyere og så mye større. Og så går det små bekker ned i områdene her, som ikke var før. Og hele det området her er blitt forandret etter disse jordskjelvene her. Og alt det her, den formasjonen som vi ser her, den er blitt forandret. Den er altså løftet opp av bakken av disse her jordskjelvene. Og hvis du ser nøye etter, så er det 4-5 personer som står her.
Og det her bildet har jeg lånt på nettet, og det vises det her formasjonen fra nedre, altså nedre del. Og hvis du ser her, så er det et visst system på noe som stekker opp jevnt, altså opp gjennom her. Og hvordan, hva er det som befinner seg under jorda her? Det her er jo antatt mulighet hvordan det ser ut med tømre som er blitt stein, og hvordan det har lagt seg ned. At det er en båt som ligger under jorda, og sånn, han bare dett ned. Og her nede her på, skal vi se, hadde ikke her, så vises det de her stokkene som kommer opp i et system. Og det som er spesielt med den informasjonen, det er at vi skiller på det som er menneskelaget, og det som er naturen har laget selv. Og i 1985 så var det gjort en sånn radarskanning av hele området. Og så blir det da en radarskanning, og der sender du ned signaler. Akkurat som de tar seismikk med båtene ut i, og så finner de ut hvor de skal lete etter oljen, nede i havet, i havbotten og sånne ting. Og da finner de et system og formasjoner og rom i denne formasjonen. Og de prøvde det samme med de områdene ute der, og det var ingenting. De fant ingenting der. Men inne i denne formasjonen, så har de lagt sånne gule band. Hele sånn de utslag på de her skannerene. Og her er en skjematisk fremstilling av hvordan dette kan være med de her ulike tingene som er under jorda her. Så er det jo spørsmål, liksom, kan dette være Noahs ark? Kan det være den båten som Noah bygde og brukte kanskje 100 år på å bygge? Kan det være det? I alle fall så er det ikke naturen som lager noe sånt. En arkeolog, han leter etter menneskelaget ting i jorda. Altså, det er naturen, har naturen laget det, eller har menneskene laget det? Det er sånn arkeologene jobber. Og her er en fremstilling av hvordan det er i de geologiske formasjonene under jorda. Her ser du han her, Ron Wyatt, som jeg henviser til. Han fikk jo en del utstyr lånt fra noen sånne laboratorier for å sjekke dette. Og her står vi på den siden som blir, kan du si, på styrebord, på høyre siden når du ser oppover. Og her står jeg og tar på en sånn rund sak, som sannsynligvis er en tømmer som bærer etasjene på båten, dekkene på båten, som er bretta ut. Og her har du en, og så her har du flere nyaner på siden her. Og her er bildet uten oss. Der ser du den, der og der. Og det er flere nedover her. Og dette er forsteinet treverk. Dette er erodert av året og tidens tann. Men dette er veldig, veldig tydelig, for det er forsteinet treverk som har ligget under jorda i mange, mange år. Forskjellige bilder i forhold til hvordan sola er. Der sola og skyggen gjør forskjeller på denne formasjonen. Og der står jeg midt innpå. Og her er det et eller annet i metall som ligger her. Og du vet, kopper, han blir jo grønn etter en stund når du monterer den ute i friluft. Og det har vært et eller annet metall som har ligget der i flere tusen år. Og her har du også et nærbilde av den da. Og her er det, når de har gjort denne radarskanningen, så har de altså funnet flere sånne her stålnagler. Altså stålnagler som de har brukt for å henge sammen denne båtkonstruksjonen. Og så er det spørsmålet, hadde de sånn utstyr, hadde de den kompetanse og kjennskap til å bygge båter på den tida? Vi snakker jo om 4500 år tilbake i tid. Jeg tror jo det. For det her er, det er rent stål som de har funnet. Og den til venstre der, det er også en sånn stålgreie de har funnet nede i bakken der. Og her ser det ut for at det er to sånne, du vet hvordan en tømmervegg ser ut. Der er to stokker som ligger oppå en arm. Kanskje de har stått oppover eller utover, jeg vet ikke. Men det er forskjellen på dette, hva naturen lager og hva er menneskelaget.
Og når de gjorde den radarskanningen, så fant de et sånt her stykke med, som en stein, som de fikk lov av myndighetene å grave opp. Og den tok de med seg til USA. Og det skar de da ut en trekant av. Og det er tre lag med treverk, eller det har vært tre lag som er limt sammen med et limstoff. Og det kan være det som Bibelen beskriver som gofertre. Det kan være laminert treverk. Kan være. Og så på siden her, i nedre kant, så ser du det masse sånne striper opp her. Og så var det gjort noen undersøkelser, og der de skrapet av med en lett spade. Du ser jo dimensjonene opp her. Det er sannsynligvis dekktømret som ligger brettet ut. For når de skrapet lett av med en spade, så fant de de her stripen som gjør at det er ikke naturlig laget. Alle de her stripene som går ned her. Og her er det også et bilde som jeg fant på nettet. Det er sola, en ettermiddagssola. Og så ser du det at den er veldig sånn der, hva skal jeg si, det er jo en båtform, absolutt. Det her. Men sola gjør at du får det mye mer sånn dybdebilde av det der. Og der setter vi på Babelsida, så skal vi ha oss lunsj når vi er der oppe, Eila med de her to danskene. Så ser du Ararat på midt på der, og så har du lille Ararat. Og bakom Ararat der, det er jo Armenia. Så her sitter vi på Babelsida. Og rett etter det ble vist i Life-magasin, det her bildet som jeg viste i tidligere, så var det en amerikaner som reiste bort der, hadde med seg dynamitt, boret hold, og så sprengte de et hold inn i siden der. Og der er jeg litt lenger opp i fjellsiden. Det er et dårlig bilde som jeg fant i din boka som var skrevet etter vi var der. Der er vi helt opp i fjellsiden der, og det er iranske grenser på andre siden av fjellet der. Vi ble jo jaget av grensevakten der oppe, så vi var jo passelig nervøse når vi var opp i fjellsiden der. Og nede her, bakom her, der ligger en liten landsby som heter Kargakonmas. Og det betyr der kråka ikke vil lande. For det står i våres Bibel at han sendte ut en ravn. Gjør ikke det? Og den kommer jo ikke tilbake. Så den landsbyen, den heter den dag i dag. Hvis du går inn på Google Maps, så finner du den. Kargakonmas. Og så tok vi jo en tur på baksiden opp der. Vi kjørte forbi den lille landsbyen, så opp på baksiden der. Og da er vi på over 2000 meter, kanskje 2100 meter. Det var en dårlig vei, og så begynte det å lyne og torne. Og tenkte jeg, nå. Da blir det assosiasjoner med hvor man er hen. Det ble et skikkelig sånn her tordenvær når vi var oppe på fjellet der. Og vi måtte jo bare hive oss i bilen og komme oss ned, for at kanskje det ble størtregn og for den dårlige veien opp. Og Bibelen, det står jo fra 1. Mosebok 6 og ut til 9. Der finner jo historien om Noah og det her. Og Noahs ark og de dyrene og vannflommen og hele den historien som Bibelen gir oss av hvordan dette har vært. Det står jo i 1. Mosebok 6:15, så står det at han var 300 alen lang. Og 50 alen ble og 30 alen høy. Og den gangen så brukte jo Moses, når han skrev ned 1. Mosebok, så brukte han jo det her begrepet alen. Vi kjenner jo alen i dag, og den hebraiske alen i dag. Men den hebraiske alen, som mange, eller som noen henviser til, den er jo bare 44,5 centimeter på lengda. Men Moses, han skrev jo ned, han var jo oppfostret, født og oppfostret i Egypt. Så det var den kongelige egyptiske alen. Og den er 52 centimeter, og det er jo en vesentlig forskjell. Og hvis du googler alen, størrelse, alen, så har det ulike lengde, altså centimeter lengde, gjennom historien. Men når Moses, den hebraiske alen var sannsynligvis, den var ikke laget enda. Når Moses skrev det her, da brukte han den egyptiske alen. Så når vi måler den der formasjonen som ligger i berget der, det er cirka 155 meter, sånn cirka der.
Og hvis du ganger 300 alen med 52 centimeter, så får du 156 meter. Så det stemmer helt på en prikk. Og på bredda, der er det jo det her båtgreiene, det er jo dotter ned på siden, så det er jo videre enn de her 50 alene, eller 26 meter. Og høyden er jo da trøkket sammen, men den var jo da 15,5 meter. Og du vet jo at en vanlig flaggstang er jo en 10-11 meter, noe sånt. Så det er jo en halv flaggstang hvis du kjenner til høyde og sånn her. Og det er det som målene på denne arkformasjonen. Men det finnes andre beviser også. Det er gjort materialprøver. Det her organisk karbon, som det heter. Vet du, treverk, alt som har med planter. Og det er jo organisk karbon, som det heter. Og det betyr det at det har vært planterike før. Dyr, planter. Og så blir det nedbrøten, så kan det måles etter lang, lang tid dette med karboninnhold. Og det er karbondatering. Dette blir litt sånn tekniske greier. Men det er det som de forskerne holder på med. Og sier at det er milliarder av år tilbake i tid. Der det er nedbrytbar uran. Men Bibelen beskriver, det er ikke milliarder og millioner år tilbake i tid. Det er ca. 6000 år ifra Gud skapte verden. Temaet for denne helgen er jo Jesus han var i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Det står jo i Johannes evangeliet at Jesus han var før alle ting. Han var der når ting ble skapt. Og kronologisk sett, hvis du ser på de første kapitlene i første Mosebok, så kan du regne deg fram hva de året vannflommen kom. Det er 1656 år etter skapelsen. Da skjedde denne vannflommen. Og vet du hvem det er som er den eldste personen i Bibelen? Hva heter han? Hvem var han gammel, han? 969. Ja, har alle rett. 969 år. Men navnet hans har i betydning. Når han dør, kommer dommen. Og hvis du ser på kronologien i første Mosebok, så ser du da at Metusalem, han døde samme året som vannflommen kom. Han døde ikke i vannflommen, men han døde før vannflommen. Så du kan si at Bibelen beskriver sannheten. Men mennesket leter etter beviser. Og vi skal se på der vi var i stad. Det blir jo på baksiden av fjellene her borte. Oppe i lia på baksiden her. Men denne landsbyen her, det kalles for de åttes landsby. Og de åttes dal. Det er jo helt slett. Homira, hun kom og fortalte meg i stad at for kanskje 100 år siden, cirka, så var dette området det tilhørte Armenia. Så det har vært kriger i området her i mange, mange år, langt tilbake i tid. Så det har vært befolkning her, og de har kriget og de har slåst i alle år langt tilbake i tid. For det er den tidligste utviklingen menneskene kom til etter vannflammen var i det området her. Og denne landsbyen altså, heter jo den åttes landsby. I denne landsbyen så er det 13 sånne her steiner som er 2,5-3 meter stor. Og det kalles for ankersteiner. De har et øye oppe her der du har tauene i. Sannsynligvis har dette vært drivanker. Så hvis du har vært på en seilbåt eller en båt ut på sjøen der du måtte ha stabilitet når det er mye bølger og vind og sånne ting, så hiver du ut et drivanker. Og det hadde de på denne arken, i dette her uværet og alt det her når dette skjedde. Så i denne landsbyen så er det 13 sånne her steiner. De var jo veldig interessert i her enn av guttene og følge etter oss. Men der er 13 sånne som er funnet, med sånne her hold i. Og det er jo mange som har spekulert på, er dette noe sånne her religiøse greier, sånne seremonigreier og alt det der med disse her steinene, med disse siklene i. Nei, det er drivanker fra denne arken. Men husk på, denne arken var jo over 150 meter lang. Og det er klart, skal du ha stabilitet på den, så må du ha litt tyngde i dette.
Og det er jo gjort undersøkelser i forhold til båtkonstruksjon, altså de som konstruerer båter, tegner båter, eller arkitekter, hvis det heter det i båtfaget. Og de har sett på proporsjonene, lengde, høyde og bredde, på det som Bibelen beskriver. Da. Og det er helt perfekt symmetri, altså i forhold til lengde, høyde og bredde, denne båtkonstruksjonen er laget. Og der var vi nede i Jordan, i Israel, en Israel-tur her for noen år siden. Og der på døpeplassen, der de bruker å døpe folk i Jordan, vatt med Jordanelva, utenfor der står det en sånn her stein med et sånn øye. Han er knust i toppen her. Og den var brukt da på Genesaretsjøen som et drivanker, eller som rett og slett et anker. Og det er akkurat samme prinsippet som bare de der store der som er funnet opp i Tyrkia. Sant? Hvor mye beviser må vi ha for verden for å vise at Bibelen er sann? Vet du, denne tok jeg jo her i fjor. I fjor sommer så tok jeg jo dette bildet ut for balkongen hos oss. Det var et helt spesielt rødfarge i atmosfæren rundt oss. Og så er det jo da regnbuen. Det var en veldig, veldig spesiell atmosfære ut for oss den der ettermiddagen der. Og regnbuen er jo en sånn ting. Hvor kommer regnbuen inn i historien? Jo, for det står at når Noah, når de kom ut av arken, så innga Gud en pakt med Noah, at han aldri skulle oversvømme jorda mer, og ta livet av alt av mennesker og dyr. Og da jeg setter min bue i skyen, står det, som et bevis på denne pakten med Noah, så de her menneskene da, at Gud skulle aldri oversvømme jorda mer. Og vi kjenner jo regnbuen fra andre sammenhenger nå for tida, men det her er syvfarger, og det er sånn som han er komplett, og sånn han skal være. Og han brukes i 6 farger i andre sammenhenger. Men jeg skal ikke komme så veldig mye inn på det. Men det var på grunn av synd Gud gjorde det her. På synd og urett, opprør og menneskets ondskap at jorda ble oversvømmet med vann. Og hvis vi leter etter beviser i jorda og skal forklare alt etterpå, så må vi ha en teori i botten og legge det på. På den metoden som de bruker for å datere historien på jorda, så bruker de blant annet nedbrytbare tider av uran, og det går jo på den karbon-14-metoden, det er flere sånne metoder, og da finner de ut på, er det 100 år, eller 1000 år, eller millioner, eller milliarder år. Men de har en teori i botten på dette. Men Bibelen er helt i krasj med altså forskerne sin teori på hvor gammelt dette er. Og jeg tror at Bibelen er sann. Og at sannheten skal sette oss fri, står det. Sannheten skal gjøre oss fri. Og vi skal leve i sannheten slik at sannheten skal prege oss. Men dessverre så har universitetsmiljøene rundt omkring, og spesielt i England, Tyskland, Frankrike, på 1800-tallet, så var det gjort store anstrengelser for å gjøre om det som Bibelen beskriver som en sannhet. Og vi har jo Bibelen, som jeg tror er den beste kilde for historie. Bibelen er jo også en god historiebok. Hvis du ikke tror på Gud, så kan du hente informasjon i Bibelen om hvordan ting var i gammel tid. Men hvis du går på skolen, og jeg husker jo det på ungdomsskolen, så reagerte jeg jo på det at i biologitimene og geografitimene og historietimene, så snakker de om milliarder og millioner år og apekatter og utviklingslære og alt det her. Og i kristendomstimene så lærte vi at Gud hadde skapt alt. Så det var, i mitt hus var det et eller annet som krasjet. Og et eller annet så gjør det at vi mennesker blir formet av det vi hører. Det blir som han Erlend snakket om i går kveld. Det var Martin Luther. Det var nåden og troen og Bibelen, eller Guds ord.
Og de gamle baptisterne som jeg kjenner da best, de hadde veldig sånn tyngde på dette med Guds ord må være Guds ord. Vi må tro på Guds ord. Og de var veldig sånn bibeltro. Og det tror jeg i alle sammenhenger egentlig. Men så er det blitt utvasket underveis og ute gjennom årene. At vi skal liksom, nei, det der høres suspekt ut, og det der høres rart ut, og vi må ha en teori på det, og vi må ha en teori på det. Men jeg tror at hvis vi legger Bibelen til grunn for det som vi tror på, så har vi ingenting å være frustrert over, og så kan vi heller lete etter beviser utifra det som Bibelen beskriver. Så jeg tenker at jeg skal ikke liksom dra det lenger ut det her, men Noas ark er en realitet. Jeg trippet i klasserommet der, at jeg en gang kanskje skulle dra til Øst-Tyrkia og få se det her. Og jeg snakket med flere etterpå vi var der, og de mener nå det ene og de mener det andre, så spør jeg liksom, har du vært der? Nei, de har sterke meninger for det. Sterke meninger for det. Men vi har Guds ord. Og det gjør den store forskjellen. For du må være født på nytt for å kunne forstå Guds ord. Og kunne sette ting i rett, hva skal jeg si, i relasjon med livet sånn som vi har det i dag. Bibelen beskriver de her svære dyrene i Jobbs bok blant annet. Og jeg tror det er Jesaja også. Beskriv de her svære dyrene som levde i gammel tid. De har funnet tegninger, de har funnet beviser på at mennesker og dinosauruser har levd i lag. Og jeg tror at den gamle historien, jeg tror det var dinosauruser, så vi kjenner det, dinosauruser, med i Noas ark. For det var, Gud hadde skapt alle dyrene, og han sa til Noah, du skal ta med deg et par av hvert dyr, og det som kryper også. For det som vi kjenner til med dinosaurus, det er krypdyr. Altså, de er familien krypdyr, de fleste av dem. Du har pattedyr også som er utryddet, og de er 3-4 ganger så store som de pattedyrene vi har i dag. Men det er ikke kult nok å snakke om dem. Det er ikke kult nok å nevne de dyrene der. Men det finnes skjeletter av kjemperigre skilpadder og alt mulig slags rare dyr. Hester som er dobbelt så store. Altså, det finnes, og at mennesker har vært mye, mye større i den tiden. Før vannflommen, for det var perfekt boforhold på jorda. Perfekte boforhold. Og det som vi kjenner til, at vi er jo en oljenasjon, Norge. Og hvor kommer olja ifra? Jo, det er utvinnet av karbon. Og bare spør en som jobber med å studere og jobber med olje, oljeleiting og de her tingene. De sier at olja må være laget av organisk materiale med et enormt høyt trykk. Så hele langs kysten av Norge har vi sånn formasjoner ute i havet der olja er laget i et enormt trykk der vi får det opp når vi borrer. Så det har sammenheng med organisk materiale som har vært på land en gang, og så ute i havet, og så dannes det seg olja. Og jeg sier ikke det at Gud ikke skapte olja i havet og på land når Gud skapte, det sier jeg ikke. Men det som vi kjenner i dag av oljeforekomster, det er nedbrytt av organisk materiale med veldig, veldig hurtig. Hvis det ikke har skjedd det, så har det jo bare råttnet, så har det ikke blitt noe av det. Men det er veldig, veldig hurtig og et enormt trøkk. Da dannes oljelager. Og vi kjenner jo alle lagene som har med fossiler å gjøre. Alle som har med fossiler å gjøre. Det er at det er nedbrytt med veldig, veldig fort. Og så dør de, så er det noe bein. Og det finner over hele verden finner fossiler. Oppe i Sibir, der finner du nesten mammutter som er helt fullt intakt. Med gress i magen. Og når de hiver kjøttet til hunden, så et hundene det. Altså, noe har skjedd på veldig, veldig kort tid. Og dette har med den vannflommen å gjøre. På 40 dager, 40 netter, så regnet det. Og alt som var levende på jorda døde, utenom de som var i arken.
Så du kan si at vi har beviser i bøtt og spann, men teorien som skal forklare dette, viser noe annet enn Bibelen gjør. Og det er det vi som troende må ta i bare bestemmelse for. Nei, jeg tror faktisk bedre på det som står i Bibelen enn jeg lærer på university eller noe sånt der. Og at vi som troende tar Bibelen inntil oss og sier at dette er min historiebok. Dette er min sannhet. For sannheten skal gjøre oss fri. Så du kan si at dinosaurusene, det er utallige teorier hvor det ble av dem. Det var meteoritter utifra verdensrommet, og det var flom, katastrofer, vulkaner. Altså det finnes utallige teorier på hvor ble dinosaurusene av hen. For det er de som blir holdt fram som altså det store, det kule, det tøffe. Det er en Tyrannosaurus rex som spiser opp alle andre, og det lager filmer og alt det her. Og nede i Argentina så har de funnet sånne dyr som er over 30 meter lang. Og hvis menneskene kunne bli 900 år, så kunne jo dyrene også bli så gammel. Tror du ikke det? Kanskje jeg sprenger litt sånn ramme hos deg nå. Men dinosaurusene har, det er krypdyr, og krypdyr har en vekstsyklus hele livet. De har en vekstsyklus hele livet. Og jeg tror at de ble veldig, veldig gammel, mange av de her. Like som menneskene ble gammel. Men etter vannflommen, så ble det smått stille. Det eneste som er sånn teoretisk umulig for en giraff egentlig å puste, for han har alt for lang hals. For han slipper ikke ut lufta for å få han inn ny oksygen. Sånn teoretisk mulig, eller er det umulig utifra regnestøkker og sånne ting. Men tenk deg de der som var 30 meter lang, med sånn kjempelang hals. De måtte ha et eller annet som de pustet. Men det er bare Gud som gjør det, og lager det, og har skapt det. På Naturhistorisk museum borte i England. Sånn det blir fremstilt til barna, til ungene som går på museet. Og for at de har ikke, de fornekter Guds ord, de fornekter det som Bibelen beskriver som sannhet. Sånn blir det da presentert, at du har noen aliens som kommer når man har romskip, og de har en liten ångål med en makk på, og så skal de liksom fange de her svære dyrene. Og det er en av de teoriene som er helt på trynet, utifra Guds ord. Dere har gjort sånne tester i forhold til dette med forholdene på jorda før vannflommen, etter skapelsen og inntil vannflommen. Så er det gjort sånne tester med å ha fisker og dyr inne i sånn trøkkammer, noe ala du har til, sånn dykkere de bruker. Og før de går på dypet av sjøen, og etter de for å akklimatisere seg, eller hva det nå heter. Og så har de prøvd sånne dyr, blant annet jeg så at de hadde en sånn her piraya, og de er jo sånn her stor. Og den var svær, så stor. Den vokste noe enormt. Og de har slanger, giftslanger, inne i sånne her testkammer. Og de mister gifta. De her testene, så mister de gifta i slangen. Og det er også sånne ting som du, ok. Altså, det er gjort ulike tester på å få etablere det høyere oksygen og en annen atmosfæretrykk. For det var ikke sky, det hadde ikke regnet på jorda før det kom vannflom. Det er derfor de ikke så denne han hadde sett regnbuen før. De hadde ikke sett regnbuen før. For det hadde ikke regnet før. Så vi, det sprenges litt våres erfaring og våres kunnskap og våres, hva skal jeg si, oppfattelse av hvordan ting har vært. Kanskje jeg har liksom touchet litt sånn her touchy stoff i forhold til du som hører på, men allikevel så er det noe i oss som gjør at vi blir formet av det som vi ser og hører og leser. Det er at vi danner oss et bilde av hvordan ting er, og hvordan historien har vært. Og da vi kan
erkjenne med oss selv, jo, kanskje ikke jeg har sett det på den måten. Kanskje jeg må gå inn i Guds ord og så lese det på nytt. Så takk for meg.